Ventura Pascal 390, det nye luftteltet fra Ventura-serien. I motsetning til de andre forteltene fra Ventura-serien, så kan du på Pascal 390 ikke velge mellom to stangsett. Pascal 390 altså luftteltet fra Ventura-serien som pumpes opp. Pascal 390 laget i det velkjente materialet som også i våre fortelt, belagt polyester. På Pascal 390 fra Ventura så kan du velge om du vil ha sideinngang eller inngang i front. Fargevalget på Pascal 390 lyst og fint. Ventilasjon har vi tenkt på. Myggnetting på hver side. Romfølelsen i Pascal 390 meget, meget god. Her har du muligheten til å utnytte teltets fulle dybde helt ut til veggene. Pascal 390 har fire luftbein. Alle beina utstyrt med ventiler. Når man monterer Pascal 390, så trenger man ikke å pumpe på alle fire beina. Man pumper på ett uttak. Når tiden kommer for å pakke ned igjen fra campingen, så har man her mulighet til å slippe luft ut av alle fire bena samtidig. Dette for å få det så raskt som mulig ned. Pascal 390 har hentet inspirasjon fra andre Ventura-telt. Tetning mot vognside gjøres med tetningsputer. Tetningsputene sørger for at du får en god forseiling mot vogna, så at du kan sitte trygt og lunt, selv om det blåser og regner.